Kjør nye potser nå, boys. Reposition boksen og gå tilbake til plassen. Ja, ja, enig. Pass på rage. Ja. Det feil vei. Eller nei, vi skal snu, vi skal snu. Pass på rage. Det er en kommentar, så da bare hiver den ut med en gang noen dør. Jeg fikk roll. Crazy for God roll. 3, 2, Fettelån, flytte! Gain i max. Jeg har 8 stacks, jeg bare venter. 2, 1. Har du noe healing kulene igjen? Blink. Ok, alle sammen får ombos dette her. Ikke få stacks, for det er ikke veldig stacks, mange. Det er alt for mange som har stacks nå. Alle sammen får ombos. Bruk all damage dere har på å få noen folk som får ombos. Tånt. Jeg har tånt det. Bruk hele stående, altså. Bruk healing kula nå. 3, 2, 1. Jeg får 10 stacks, er det mange bra neste gang. Lukter lute! Velgård hørte lører ikke healing. Fyll på Nicky. Pass på rot her nå. Pass på rot nå, folkens. Ja. Heal på Chrissy. Rest 7 av, bra! Nei, han er surrender til madness, tror jeg. Jeg blir mind-controllet. Stack. Away foran bossen. Jeg fikk rot. Ikke følge til bossen. Sprenger nå. Bruk defensive. Nice! Kom igjen nå. Ja! Nice! Bra jobba, altså, folkens! Så mor. Personally. Personally. Det er så fyrlig.